Åh, han! Hej! Jeg hedder det. Står det her da, ja? Ja. Kan jeg si det sånn? Har du fridag, kanskje? Ja, det kan jo noe fort bli. Hva med en tredagers da? Hæ? Hva med en tredagers? Nei. For det meldt kaller. Åh. Ja, men vet du. Det, sist jeg gjorde det her, som gutten, så rakk jeg hit, jeg. Akkurat hit. Ja. Torsan, du? Nei, jeg har ikke noe spesielt interesse. Men nå tørs du? Ja, men jeg jo 39 år, ja. Har ikke pesset på strømtråden, eller du også? Nei, men det kunne jeg tenkt meg. For det bare strømtråden, og så her jeg mangler, så... Ja. Du? Jeg drar noen kjensel på deg. Nei. Jo, det gjør jeg, ja. Nei. Du banksjef, du! Jeg hører det. Du banksjef i Fokusbank, du! Nei, Sparebank 1. Nei, Fokus! Nei, Sparebank 1. Nei, du banksjef i... Fokus! Ja. Og Volvo som nett har... 6. Sørget for opp. Den tok du! Ja, jeg så mye på TV-en som gutten. Jeg tror du har sett mye TV, ja. Jeg blør. Blør du? Jeg har kommet for jeg blør. Nei, jeg ser ikke at du blør. Nå tenker jeg. Nei. Jeg drar noe kjensel på deg. Hvor er arbeid, du? Gjerdal kommune. Synes det passer seg at rådmannen står her. Klokka 7:15 om morgenen. Sånn som dere der. Først, jeg frys. Jeg frys. Hvor handskene mine? Jeg frys. Jeg frys. Jeg frys! Tosk! Tosk! Jeg frys! Ja, jeg frys på tunga! Fryser på tunga? Ja. Da kan... Ja, da tar vi to flå og en smekk da, tenker jeg. Jeg finner en fordel å se på TV nå. Bussen.